God morgon! Jo, som Guru säger alltid, du vet. Klockan är 10:55. Vi har varit uppe, eller jag har varit våken en timmes tid. Jag prövde ringa sjukhuset för jag må få ny... Jag ska egentligen till ernäringsfysiolog på fredag. Men på grund av ferien och sådana ting så... Alltså inte ferien min, men ferien på jobben och sådana ting så... Så bara har jag inte möjlighet, men det var umuligt att komma igenom. Jag tror jag satt i kö i hvert fall 20 minuter. Och liksom vart sån anvärt minut eller något sånt, så kom det en sån dame som bara, jag prövar en gång till. Ja. Och så jag bara, oh, Jesus, till slut så slutade hon säga någonting, så jag bara hörde folk som pratade och så bara tryckade hon mig vidare. Men det gav jag upp, så jag måste pröva igen efterpå. Jag har fått en beställning från planerlover.com. Och så har vi också fått en beställning från Viking Design och så det blir en sån inköpsvideo med sån klistermärker snart. Jag tänkte det att jag ska vänta för jag vet att jag har ett par beställningar till som kommer. Så jag väntar till jag får dem och så lager vi en stor istället för många små. Så men jag gläder mig att visa fram vad vi köpte då, vet du. Vad vi köpte och så har vi fått ett par ting med i beställningen som de har sendt med extra. De er jo så snille mot oss, disse folka. I dag så ligger, har vi lagt ut glossyboksen. Så dere kan se vad vi fikk i den måneden her. Den var faktisk veldig bra den måneden her, og god sånn variasjon. Og så må jeg få, vi må få ordnet ferdig bursdaggaven til Grim som vi skal sende av gårde. Og så må vi ordne, vi har kjøpt en liten sånn gave til Kine som sånn gratulerer, du har lagt ut din første video type ting som Guro skal gi henne i morgen når hun skal til Oslo sammen med henne. Og så blir det rydde og ordne og styre litt, vi får litt besøk i morgen tidlig. Og, det er tidlig for blant. Ja, ok, 10:30 da. Men vi får besök imorgon i alla fall för jag börjar på jobb klockan 3. Så då ska vi ordna styra lite till det. Jag nämnde i stad att vi hade fått klistermärken våra från Viking Design, men jag måste bara visa dere de två tingen här för vi är så bortskämte och Tonja har sender då med oss till sån det här fick vi gratis av såna YouTube klistermärken som jag brukar hver dag varje vecka, så det är väldigt käckt. Og så sendte hun de her, jeg hadde sendt hun en melding og spurt om hun kunne lage flere, for vi har fått sånne her en gang før. For jeg og Guro bruker de til at Guro bruker på, eller jeg bruker de som det står Guro på, og så skriver jeg når Guro skal jobbe, og Guro bruker de som det står Pia på, og så skriver hun når jeg skal jobbe. Så jeg sendte hun en melding med bestillingen og lurte på om hun kunne lage noen flere sånne her, og hvor mye hun skulle ha for det og sånn, men hun har sendt meg det gratis, så vi fikk det. Så vi har fått ett ark hver av dem, og... Det er YouTube-klistermerkene, og så resten av klistermerkene viser jeg ikke, for at det får dere se i innkjøpsvideoen, men jeg ville bare takke Tonja så utrolig mye for de to her, for at det er noen av favorittklistermerkene mine jeg bruker, og det er bortskjemt, kan man kalle vårt. Bortskjemt. Jeg får ikke den her til å gå rett på meg. Det er varmt! Det er varmt! Nå skal jeg klage igjen. Det er alt for varmt! Det er 27 grader i Mosedag, og det blåser ingenting, og da trives ikke Pia noe særlig, for å være helt ærlig. Og ærlig skal man være! Ja! Og så har jeg skikkelig lyst på en tatuering til, når man først snakker om varmen! Det var en fin sånn overgang. Ja, det var veldig ikke random i det hele tatt. Jeg bare vet ikke hvor jeg har lyst på den, det er det som er problemet. Jeg vet jo hva jeg skal ha, jeg bare vet ikke hvor jeg skal ha den. Nei, jeg vet det. Og så krysser vi fingrene for at vi får Mac-en vår i dag. Ja. Jeg skulle jo ikke tro at det tok så lang tid. Nei, altså nå har vi snakket med de på Leftal for at vi har gitt dem et feil passord. Selvfølgelig. For jeg klarer ikke å gjøre noen ting på første forsøk. Så vi har snakket med dem, så han drev jo og satt den opp da, liksom, og det virket som det var det siste. Ja, og vi snakket jo en mail om clouden. Ja, og jeg har fått sånne greier på både den telefonen her, og på den som vi bruker til å høre på musikk på. Så kom det sånn der at det hadde blitt installert så og så på Mac, liksom, med min Apple ID, liksom da. Så, jep. Any minute now. Det virker jo som det går mål riktig vei, i hvert fall. Yes. I dag har jeg vært effektiv
Jeg har redigert 4 videoer, filmet 1 video, holder nå på å laste opp en video. Og hjelp! Tida flyr, for å si det sånn. Nå skal jeg ta meg en tur opp på jobben, for jeg skal bare ordne et par ting der. Og så skal jeg jo hente Pia etter hvert i dag også. Så nå holder jeg på å bare lagre den andre, eller den siste videoen jeg har redigert. Det er den som kommer på fredag. Så da tenkte jeg skulle sette på den, så den lastes opp mens jeg er borte. Så ikke dårlig i dag, altså. Selvfølgelig så har jeg da selvfølgelig ikke vlogget mens jeg har sittet og holdt på med det. Men sånn er det. Jeg er ganske fornøyd i hvert fall med hva jeg har fått til i dag. Så det er jo greit. Altid greit med litt redigering. Jeg er skikkelig tørst, så jeg tenkte jeg skulle ta den jusen her som vi kjøpte i Sverige. Det er Innocent, og så er det bare apelsinjus, og det er jo så utrolig godt. Vi vil bare si fra at, denne uka her så blir det ikke noe livesending. Det er rett og slett for mye som skjer. Hele helgen går bort til at jeg skal være sammen med det, og så skal vi bort, og vi får besøk på lørdag og sånne ting. Og morgendagen, altså torsdag, er jo fullboka. Totalt fullboka. Jeg vet ikke hvordan vi skal få tid til å puste en gang. Nei, så det blir dessverre ikke noe livesending denne uka her, men vi skal gjøre alt vi kan for å få til en da neste uke. Det tror jeg vi kommer til å klare, det er ikke noe problem. Jeg har en del fri, det eneste vi vet er jo at vi skal bort på mandagen. Ja. Da skal vi være sammen med Linda. Ja, så da blir det blir livesending neste uke i hvert fall. Yes. Om det blir på lørdag, det får vi se på. Og neste uke så får vi jo mest sannsynligvis nye internetten vår også, så da må vi jo teste det. Ja, den kommer egentlig i morgen. Den tror jeg kanskje du må gå bort og hente. Fordi at hvis vi får den i morgen, så kan det hende at de stenger. Ja, men de kommer ikke til å stenge det før de ser at vi har hentet lappen, Gro. For eksempel hvis ikke vi hadde vært hjemme. Men det er ikke dem som skal stenge det, det er jo NextGentel. Ja da, men de stenger ikke den første dagen. Nei, som... det kan hende at du må gå bort og hente den. Men det er ikke noe problem. Så da får vi nytt internett, så får vi håpe at det blir bedre. Hvis ikke, så har vi kjøpt noen lang internettledning. Yes. Fordi det fikk vi tips om å ha ledning i når vi skulle... Det kan vi egentlig sjekke i dag med oppløsningen på bloggen. Ja. Fancy, hvor kjøpte vi den da? Staples? Ja. Staples. Dun, dun, dun. Og det var 10 meter. Og vi fikk ikke Mac-en vår i dag. Nei. Så nå må vi få den i morgen. Ja. Det klør litt, Ingrid. Hvis vi rekker å hente den i morgen. Det er det også. Ja. Ellers så bare får du hente når du har kjørt meg på jobb på fredag, for eksempel. Ja, ja. Da blir det... I morgen så får vi jo ikke tid til å se på den uansett, men... Ja, altså du kommer hjem klokka 8 om kvelden, altså... Ja. Ja. Dævene var lang, da. Det skulle liksom være så dramatisk, og så ble det ikke det. Er du sikker på at vi kjøpte lang nok ledning, Gro? Ja! Herregud, vi har ikke overdrevet litt da, eller? Overdrevet? Ja, Gro, 10 meter, altså det er jo ikke... Du, det er samme hvilken ende som går inn i boksen, ikke sant? I don't know. De er jo like. Ja. Vi skier det, vi. Vi har så peiling at det gjør vondt. Ja, ja. Her står det jo igjen allerede. Ja, er det den blå? Blå? Nei, det var den vi prøvde her en dag. Den som var så kort. Ja, nei, den hjalp ingenting. Men... Skal Guro og Pia være tekniske? Det går alltid bra. Den lagde fin lyd, men... Men Guro, jeg tror ikke det er så veldig viktig at den står rett, liksom. Nei, det er ikke viktig for den. Ser du! Du er riktig person som skal snakke om det. Det er ikke så viktig at du står rett. Mrs. OCD. Vet ikke hva du prater om. Du gjør ikke det, nei. Får vi se. Det er et internethull. Dang, dang, dang. Du kommer jo ikke til å bare... Det skjer jo ikke noe på PC-en som gjør at... Jeg og Guro har nettopp sittet og sett gjennom en hel hev av gamle vlogger, for vi lette etter ting. Men... Lett etter ting. Ja. Lett etter ting. Skal vi se. Vi har også kjøpt oss ny ansiktsmaske. Det her er Formula 10
0.6 Deep Down Detox Ultra Cleansing Mud Mask. Så den skal vi få testet i en vlogg. Det blir mest sannsynligvis ikke denne uka her. For som sagt, altså resten av uka nå er sykt busy. Altså, jeg kan egentlig... Altså, tingen er at nå har jeg jobbet hver dag i snart 6 uker eller noe sånt nå. Og jeg kan fortsatt ikke huske en tid vi har vært... Altså, egentlig så er det ikke jeg som har opptatt heller, vet du. Det er du. Og jeg nå i helgen? Ja. Ja. For jeg, altså, jeg skal jo bare jobbe. Sånn normal oppførsel. Guro skal til på førpremiere i Oslo og greier. Men igjen, Guro, hva er det du tror kommer til å komme opp der? Nei, jeg skulle bare sjekke at det var... Men for eksempel, da, hvis vi prøver å laste opp en ting. Prøv å laste opp en ting. Men nå har vi vel kanskje ikke noe som skal lastes opp. Det er den innkjøpsvideoen som skal ut i uka, da. Ja, vi kan prøve på den. Den tror jeg var den som var kortest. Og jeg blir smårar av det greiene som er med YouTube for tida. Er det andre enn oss som har problemer med det? Vi får hele tiden sånn der, når vi skal trykke på videoen for å laste den opp, så får vi sånn nettverkskoblingsproblemer og greier, og så må vi prøve å sette den på nytt. Jeg skjønner ikke... Jeg skjønner ikke hva som skjer. Her er Guro som bare sitter og ser på tallet. De går oppover. Og oppover. Og oppover. Spennende vlogg, spennende vlogg! Har vi snakket om det vi trengte å snakke om? Ja, vi snakket om at ikke det blir livesending. Mhm. Jeg gleder meg veldig til Oslo i morgen. Vi kommer til å være, forhåpentligvis, altså premiere og rød løper og sånn begynner 5:30. Så forhåpentligvis så er vi i Oslo, eller ved Colosseum, sånn ved 5:00. Vi skal kjøre fra Moss 4:30. Så forhåpentligvis så er ikke trafikken for ille, sånn at vi kan komme, eller være ved Colosseum 5:00. Men vi får se. Men i hvert fall 5:30 så begynner liksom det med løper og alt det. Og jeg begynner på jobb 3:00 og skal ikke tenke på dem i det hele tatt. Rundt 5:30. 53 minutter. Begynner den på. Ja, og det er en video på... Det er en video på... Well, it doesn't say. Jo, men hvis du ikke har... Du må ikke ha den markert. Jo, 3:56. 3:56 og 53 minutter. Så 4 minutter da, og 53 minutter. Er det noe kjappere? Det er vel det. Jeg tror det. Det er litt kjappere i hvert fall. Ja. For jeg hadde jo lastet jo jeg opp i stad. Så kanskje løsningen er å ha internettledningen i? Ja, men altså likevel 53 minutter for en 4 minutters video er fortsatt lenge. Ja, vi håper at Telenor-greia er kjappere enn det. Så vi får se. Men nå skal jeg og Guro gå og legge oss. Vi må opp litt tidlig i morgen på grunn av besøk. Og så ses vi jo selvfølgelig i morgen. Vi vlogger i morgen, vi. Det gjør vi. Så vi snakkes. Ha en fortsatt fin dag, for dere ser jo sikkert den her på morgenen, kanskje. Hvis ikke, så får dere ha en fin kveld. Men tusen takk for at dere så på. Og så snakkes vi. Natta. Natta.